dette huset har betydd så mye for Oslo at ingen hadde drømt om det engang. Det blitt det mest besøkte turistmål I Oslo, og for så vidt også I Norge. Og det blitt et sted hvor, som folk identifiserer seg med. Det blitt en identitetsmarkør for Oslofolk, men også for nordmenn. Som sådan enormt betydningsfullt, og så har det altså skapt et nytt sentrum I Oslo by, så det har også vitalisert byen. Og det var det man håpet, men ikke det man turte satse på. Altså et nytt teaterhus for Stavanger vil bety enormt mye. En ting at vi trenger et nytt teaterhus for rett og slett et nytt og bedre instrument for teaterkunst, men for byen som sådan å få et hus som kan identifisere teaterlivet og alt det betyr, som altså kan bli en markør for den delen av kulturlivet som jo blomster I Stavanger, og som jeg helt sikker på kommer til å fortsette å blomstre, slik som kulturen I Stavanger vil ha enorm betydning.